Da tenkte jeg at jeg skulle vise hvor fryktløs man kan være når man klipper i strikketøyet sitt når det er av ren ull. Da har jeg strikket noe som skal bli en del av et veskeprosjekt. Så har jeg klippet av alle løse tråder som jeg slett ikke gidder å feste, for de er der hvor jeg skal klippe. Klippet av, gjør sånn. Etter at jeg har tatt vekk alle løse tråder, så kan jeg vrenge prosjektet mitt. Jeg synes i hvert fall det er lettere å klippe der jeg ser klippelinja på fremsida, i stedet for på vrangsida. Og da skal jeg klippe oppover her. Jeg tror jeg tar det derfra. Det er liksom der jeg begynte. Da skal jeg klippe oppover her, for der skal jeg dele strikkeprosjektet mitt. Ren ull. Vasket, ikke festet noen tråder. Så klipper jeg bare oppover i en linje oppover der, en maske. Noen velger å lage en sånn egen vrangmaske der man skal klippe. Det gidder ikke jeg, i hvert fall ikke i dette prosjektet her. Oppover der, i midtlinja. Oppover der, midtlinja. Der. Hele raden her. Nå ser det ut som om jeg ligger liksom litt for langt dit eller dit. Fordi at det skjer noen fargeskifter her. Men jeg skal ikke ha midtlinja. Altså denne linja er i midten her. Og dette her skal jeg ta vekk etterpå. I mitt prosjekt nå. Så jeg må legge den her hvor det ikke er noen sånne bulker. Det blir riktig. Det er i midten selv om det ser ut som det skjer noe på denne siden her. Se der. Sånn. Da var jeg ferdig. Tenkte jeg bare skulle vise dere at her har jeg skiftet mange tråder, så her er det litt løst. Men her har jeg ikke gjort det. Da er det bare å ta av det siste. Men hvis dere ser her, så skal du skal slite litt for å få rakna det opp, rett og slett. Du har ikke lyst til å rekke opp dette. Det får du nesten ikke gjort uten å jobbe veldig hardt. For det har allerede klamret seg til hverandre. Så får vi se da hva dette skal bli etter hvert. For det er på vei til å bli en del av et veskeprosjekt.